God natt da, Børre. Pappa, kan ikke du lese litt for meg da? Ja vel, men bare en liten stund. Hva har du lyst til å høre da? Jeg har lyst til å høre denne her. Den er bjørner og griser og ugler i seg. Ja vel, skal vi se. Det var en fin dag i 100-meterskogen. Nøff og Ole var på vei nedover dit mot der Robin bodde. Denne her har jeg jo ikke lest før, men den virker jo ganske kjent. Må du lese videre? Ja da. De kom forbi huset til Robin. Der var det fest som vanlig. Ja. Plutselig kom Robin ut. Forbanna rasister, ropte han, mens kokain rant ut av nesa hans. Du er bare avskum, din hvite nigger, ropte Ole, og så banka han og nøff han opp. Så gikk de hjem og spiste honning. Hva er dette her for noe dritt da? Skal vi se, hæ? Ja, tenkte jeg det ikke. Ole Brun, nazi nøff og Kristoff misbruker Robin på nye eventyr.